De første menneskene kom til landet langs en landbro over Bedringstredet mellom Russland og Alaska for omtrent 30 000 år siden. Inuittfolkenes forfedre spredte seg over de nordlige områdene. Engelskmenn oppdaget Canada på slutten av 1400-tallet. Franske ekspedisjoner kom hakk i hæl, og den første franske kolonien, Ny-Frankrike, ble opprettet i 1604. Kolonistene ser overbringer og nye sykdommer, førte til at antallet urinnvånere sank raskt. I 1755 brøt Sjuårskrigen ut, mellom de franske og britiske kolonistene, som førte til at Canada, kommunen, er britisk styre. Canada ble delt i to områder. Det protestantiske engelske Øvre Canada og det kol katolske franske Nedre Canada. Et opprør førte til at Øvre og Nedre Canada ble slått sammen til provinsen Canada i 1840. Britene bestemte seg for å grunnlegge en forbundsstat med eget parlament, og fikk samtidig selvstyre som den første kolonien i det britiske samveldet. Canada ble medlem av Folkeforbundet i 1919, og tok full kontroll over egne anliggender i 1926. I Vestministertraktaten i 1931 bekreftet Storbritannia at landets parlament ikke lenger hadde noen makt over Canada. Territoriet Lunabut ble opprettet i 1999. I Univiter fikk det selvstyre i en femtedel av Canadas areal. Canada er et monarki i Nord-Amerika, og en selvstyrt del av samveldet av nasjoner. Landet Omfatter den nordlige halvparten av Nord-Amerika, med unntak av Alaska og Grønland. Canada har et areal på 9 984 671 km Og er det nest største landet i verden. Bare Russland er større. Landet strekker seg fra Atlanterhavet i øst til Stillehavet i vest, og til Polhavet i nord. Sørgrensen mot USA følger øvre del av St. Loris-elva. Og de store sjøene Great Lakes. Og fortsetter vestover langs 49. breddegrad. Landet grenser også i nordvest mot USA og Alaska. Til Canada hører Vancouver Island i Stillehavet, Newfoundland i Atlanterhavet og et enormt arkipel i Arktis. Canada har 36 503 000 og 097 innbyggere i 2017. Hovedstaden er Ottawa. Den opprinnelige bosetningen i Canada var inuiter og amerikanske urfolk. I dag har hovedparten av befolkningen europeisk bakgrunn. Båndene til nabolandet USA er tette, men Canada er også knyttet til de kol tidligere kolonilandene Frankrike og Storbritannia. Landet er i dag et velutviklet jordbruks- og industriland. Opprinnelsen til Canada, navnet er usikker. En teori hevder at det stammer fra irokesisk canata, samling av hytter, eller fra al-Ghonkin, ønsker velkommen. Canadas nasjonalsang er O Canada. Canada er rik på naturressurser. Jord- og skogbruk, utvinning av mineraler og fiskeri er hovednæringer. Landet hører til verdens største produsenter og eksportører av trevareprodukter, og av nikkel, sink, asbest, pottaske og uran. Det utvinnes også gull, sølv, kobber, kobolt, jernmalm og bly. Landet er en stor olje- og gassprodusent. Mest oljeproduksjon foregår i Alberta. Det meste eksporteres til USA. Det er utenfor Det dyrkes mye hvete, særlig i provinsene Alberta, Madituba, Satsha Jetwan og dessuten havre, bygg, mais og poteter. Storfe, svin og fjærkre er viktige tapdyr. Canada er en stor eksportør av fisk og andre sjødyr. Ved Atlanterhavskysten tar man ca. 80 av fiskene. Over Stillehavskysten ca. 20 av fiskefangstene. Det er betydelig pelsdyroppdrett i Britisk Colombia og New Brunswick. Industrien er knyttet til landets rike råstoffer, og med fremstilling av bl.a. maskiner, matvarer, papir, kjemiske produkter og transportmidler. Viktige eksportprodukter er fisk og fiskeprodukter, motorkjøretøyer, papir og cellulose. Telekommunikasjonsutstyr, maskiner, transportutstyr og næringsmidler utgjør sentrale deler av importen. Serviceindustrien har den dominerende del av økonomien, med to tredjedeler av bruttonasjonalprodukt, og sysselsetter to tredjedeler av arbeidstakerne. Offentlig sektor er meget stor. Canada har verdens lengste kystlinje og 243 000 De sentrale delene av landet består av et fruktbart sletteland. Om lag 40 av arealet er skogdekt. Det vestligste området preges av fjellkjedene Coast Mountains og Rocky Mountains. Åslandskapet i øst er en nordlig utløper av fjellhytten av palasjene. I vest og sør er det store og fruktbare innlandssletter. Prarier, og jordbruksområder. I sør er det også et skogdekt lavland omkring de store sjøene Great Lakes og St. lawrence elva I nord er det tundra og mange øyer. Store øyer er Vancouver Island i vest, Baffin Island i nord og Newfoundland i øst. Canada har et rikt dyreliv på tundraen, i nord bl.a. isbjørn, moskusfe og karibu. På Stillehavskysten lever flere arter av hvaler og seler, i fjellområder bl.a. puma og snøgeit. I skogene finnes bl.a. svartbjørn og grizzlybjørn. Av nåletrær finnes bl.a. flere arter av gran, lerk og canadahemlokk, av løvtrær bl.a. bjørk og canadisk poppel, i sør også sukkelønn, platanlønn og svart valnøtt. Fastlandet og øyene i nord har tundravegetasjon. Stillehavskysten har mildt vinterklima. Årsnedbøren er mer enn 1000 millimeter. Innlandslettene har kontinentalt klima med lite nedbør. Østkysten har kjølig klima. Befolkningen er ujevnt fordelt. Flest bor sørøst i Canada er av europeisk opprinnelse, særlig britisk, 34 og fransk 26 De systnette er mest i provinsen Quebec. Om lag 18 av befolkningen stammer fra andre land, og rundt 1,5 er indianere og inuiter. Nærmere 90 av befolkningen bor innenfor et 200 km bredtbelte nord for grensen til USA. De største byene er Toronto, 2,7 millioner innbyggere, Montreal, 1,7 millioner innbyggere og Vancouver, 631 000 innbyggere. 81 av befolkningen bor i urbane strøk. De offisielle språkene er engelsk, 58,8 av befolkningen, og fransk, 21,6 av befolkningen. I Quebec er i fransk det eneste offisielle språket. Canada har ingen offisiell religion. Den romerske katolske kirke er det største trossamfunnet med ca. 45 av befolkningen. Protestantene utgjør mer enn 30 av befolkningen. Canada er en føderasjon av ti provinser og tre territorier. Landet er en selvstyrende forbundsstat, som er medlem av Samveldet av Nasjoner. Den utøvende makten ligger formelt hos monarken, som er representert av en generalguvernør. Den reelle makten utøves av forbundsparlamentet med to kamre. Overhuset, Senatet, har 105 medlemmer, utnevnt av generalguvernøren etter råd fra statsministeren. Underhuset, House of Commons, har 338 medlemmer, som representerer valgdistrikter. Siden 4.11.2015 er Justin Trudeau fra Canadas liberale parti landets statsminister. Landets utenrikspolitiske kurs har i det siste tiåret på flere områder vært annerledes enn USAs, bl.a. har de hatt ulikt syn på Irak-krigen i 2003, Afghanistan og Arktis. Canada har økt sitt militære nærvær i nordområdene. Militærtjenesten er frivillig. Canadian Forces, eller Force Cardinadienne, ble opprettet i 1968 etter sammenslåing av Hæren, Marinen og Luftvåpenet. Canada har vært medlem av NATO siden 1949. Canada er medlem av FN og FNs særorganisasjoner, bl.a. Verdensbanken og Verdens handelsorganisasjon, for øvrig av bl.a. Av organisasjonen for sikkerhet og samarbeid i Europa, OSSE, NAFTA, Den nordamerikanske frihandelsavtale, OECD, APEC og Organisasjonen av amerikanske stater. Canada har et bredt kulturliv med mange internasjonalt kjente utøvere. Litteraturen inndeles i en franskspråklig og en engelskspråklig tradisjon. Eksempler på moderne franskspråklige forfattere er Victor, Beaulieu og Rita Lastnier. Internasjonalt kjente engelskspråklige moderne forfattere er bl.a. Margaret Atwood og Alice Munro. Miljøer som The Group of Seven og Canadian Group of Painters har vært avgjørende for utviklingen av canadisk billedkunst. En egen canadisk teaterkultur vokste fram etter 1945. New Place Society ble grunnlagt i 1946, og The Stratford Shakespearean Festival i 1953 ble sterke drivkrefter i utviklingen av engelsk-canadisk teater. Canadisk folkemusikk har tradisjoner knyttet til de ulike innvandrergruppene britisk-canadiske og fransk-canadiske dominerer. Kjente navn innen populærmusikken er Oscar Peterson, Leonard Cohen, Johnny Mitchell, Neil Young og Bryan Adams. Celine Dion synger på begge språk. Verdens største nysirkus, Cirque du Soleil, er fra Montreal. Innen dans er National Ballet of Canada anerkjent. Kanadisk film Fikk økende internasjonal oppmerksomhet fra 1970-årene. Kjente skuespillere er Geneve Buyold, Richard Dreyfus og Donald Suddaland. Canada har en velutviklet mediesektor. Men film, fjernsynsshow og tidsskrifter er sterkt preget av import fra USA. Landet har 122 engelske og franskspråklige dagsaviser i 2012. Den største er Toronto Star. Det offentlige kringkastingsselskapet er Canadian Broadcasting Corporation, CBC. Lania har en av verdens mest utviklede vitenskaps- og teknologiselskaper. Montreal er en by i Canada, i provinsen Quebec. Byen ligger på øya Ille de Montreal, ved samløpet av elvene Ottawa og St. Lawrence. Montraul er Canadas nest største by, med 1,7 millioner innbyggere, og fire millioner i storbyområdet. Over halvparten av Quebecs befolkning bor i storbyregionen. Montraul regnes som verdens nest største fransktalende by etter Paris. Av de yrkesaktive bruker 66,5 hovedsakelig fransk som arbeidsspråk. 13,2 har hovedsakelig engelsk. Men de fleste resterende bruker enten begge eller andre språk. Byen ligger mellom Atlanterhavet i øst og Great Lakes i vest, og er den største havnebyen ved St. Lorentz Seaway, omlastingshavn for gods for jernbane- og elvetrafikken til havgående skip. Her er store havneanlegg og kaier, kornsioloer og lagerskur. Strekker seg i en lengde på 16 km langs havnen. Her ligger også store møller, sukkerraffinerier, kjemiske fabrikker, stål- og kobberverk. Byens øvrige industri omfatter produksjon av transportmidler, maskiner, elektriske artikler, tekstiler, konfeksjon, sko og papir. Kontroll er videre Canadas viktigste bank- og forsikringssentrum, og sete for både fransk- og engelskspråklige universiteter, samt hovedkvarterene til Canadian National Railway, FN-organet International Civil Aviation Organization, World Antidoping Agency, WADA og International Air Transport Association. Byen er kjent for sitt frodige kulturliv, og er bl.a. base for show- og underholdningsselskapet Cirque de Soleil. Montreal International Jazz Festival, verdens største jazzfestival, arrangeres i Montreal. Av mer enn hundrede festivaler årlig kan også nevnes Montreal World Film Festival og Montreal Fireworks Festival. Byen er sentrum for franskspråklig radio, og fjernsynsproduksjoner, som teater, film og multimedia. Lugra Ballet Canadiens de Montraulx har lange tradisjoner. <tøk> øya Île de Montraulx er ca. 15 km bred og 40 km lang. Og er forbundet med fastlandet gjennom en rekke broer. Sentralt på øya ligger det utslagte Vulkanen Montroyal, og utgjør et vakkert parkområde. Den eldste og sentrale bydelen ligger mellom denne og St. Lawrence River. Sør-vest for denne downtown, med sine mange skyskrapere, shopping- og utelivsgaten Rue Saint-Catherine, og en av verdens største undergrunnsbyer med langt over 1000 butikker, kontorer, restauranter og kinoer. Byen har fire universiteter og flere andre høyere undervisningsinstitusjoner. Siden 1960-årene er det bygd et stort kompleks av forretninger, restauranter og teatre midt i Downtown Montreal. Place Ville Marie, en rekke skyskrapere og en moderne tunnelbane. Byen har flere storslåtte kirkebygg, bl.a. Notre-Dame, og en forminnesket kopi av Peter Kirka i Roma. Det finnes botaniske og zoologiske hager, insektarium, planetarium, mange museer og gallerier. Ile de Montroll er den største av de to store, og 232 mindre øyer som ligger i samløpet mellom elvene Ottawa og Saint Lawrence. Den andre store øya er naboøya Laval i nordvest. På to øyer i Saint Lawrence River ble et parkområde anlagt i forbindelse med verdenshusstillingen i 1967. Siden 1978 har Formel 1 Canada Grand Prix vært holdt på den ene av disse. Alle øyene danner sammen med omkringliggende urbane områder, en storbyregion som fungerer som en større administrativ enhet, Communaut Métropolitaine de Montreal, og som står for felles planlegging, koordinering og finansiering av økonomisk utvikling, drift av transportsystemet og lignende i storbyregionen. Byen har to internasjonale lufthavner. Dorval for passasjertrafikk og Mirabel for godstrafikk, og er det østlige endepunktet for Canadian Pacific Railway. Paleo-indianerne bodde på Montrealøya for 4000 år siden. Omkring år 1000 hadde de begynt med maisdyrking, og i tiden som fulgte, bygde de befestede landsbyer. Da den franske oppdagelsesreisende Jacques Cartier kom til stedet i 1535, lå det en irokesisk indianerlandsby her med navnet Hoshelaga. Cartier kalte stedet Mont Royal, Montreal. I 1642 anla franskmennene en pelshandel og misjonsstatue. Her, som ble festet av irokeserne. Byen ble erobret av britene i 1760, og var fra 1844 til 1849 hovedstad i den britiske kolonien, United Provence of Canada. Byggingen av de første jernbanene, oppdyrkingen av prærien og utbyggingen av havneanleggene omkring 1900 gjorde Montreal til Canadas uprinsipielt største handelsby. Montraul passerte en million innbyggere i 1851. Byens senere vekst ble bl.a. stimulert av kanaliseringen av Saint Lawrence River. Byen arrangerte verdensutstillingen i 1967, Expo 67, over vertsby for sommerolympiaden i 1976. I 2009 ble Montraul utnevnt til Nord-Amerikas ledende vertsby for internasjonale arrangementer. Toronto er en by i Canada og hovedstad i provinsen Ontario, ved nordbredden av Lake Ontario. Toronto er landets største storbyområde, med 2,7 millioner innbyggere og 5,1 millioner innbyggere i storbyområdet. I 1998 ble byen slått sammen med fem omgjengskommuner. Byen er Canadas kulturelle sentrum. Og viktigste er handels- og industrisentrum. Befolkningen er etnisk svært sammensatt, noe som spilles av bydeler med navn som Chinatown, Greek Town, Little Portugal, Little Jamaica, Little India og Corea Town. Byen har rundt halvparten av Canadas totale industriproduksjon, med bl.a. petroleumsraffinerier, elektro, maskin, konfeksjons, og næringsmiddelindustri. Dessuten forlagsvirksomhet og trykkerier. Torontos gunstige beliggenhet mellom store industrisentre i USA, via Great Lakes og Atlanterhavet, via Saint Lawrence-kanalen, er en viktig årsak til at hoveddybden av landets eksportvarer skipes ut herfra. Den store internasjonale lufthavnen, Toronto International Airport, er kanalas travleste. Og ligger 27 km vest for bysenteret. Byen har verdens største fondsbørs. Mange banker og forsikringsselskaper. Og er et viktig senter for media, informasjonsteknologi og telekommunikasjon. Det er flere universiteter og høyskoler. The University of Toronto er Canadas største. Videre finnes kunstakademi. Musikkonservatorium, filmproduksjon. Byen har et velkjent symfoniorkester. dessuten flere større teatre. Kunstgallerier, museer og Anglikansk og katolsk katedral. Canadian National Exhibition er en årlig nasjonal utstilling og festival siden 1827. Toronto har botaniske og zoologiske hager. Byen har en blanding av viktoriansk arkitektur og moderne high-tech arkitektur. Sentrum er preget av skyskrapere, blant annet forretnings- og bankkompleksene Toronto Dominion Center og Commerce Court, som til 553 meter høye kommunikasjonstårnet Sientover nær havna. En betydelig omstrukturering av havneområdene begynte år 2000 tjue offentlige sykehus Gatenettet i sentrum er rutenettformet, og omkranses av en rekke parkanlegg, bl.a. Queens Park med parlamentsbygningen. Byens rådhus er utformet av den finske arkitekten Viljo Revell. I 1749 ble det bygd et fransk fort der Toronto nå ligger, og i 1793 ble byen anlagt og gjort til hovedstad i øvre Canada. Folketallet var så sent som i 1871 bare 60.000. Siden 1945 har det imidlertid økt sterkt. Siden 1970 har det også skjedd en betydelig innvandring fra Europa, Asia og Karibia. Noe som gjør Toronto til en av de livligste og kulturelt mest sammensatte byer i Canada. I 2013 ble Toronto rammet av en kraftig styrtflom. Ottawa er hovedstaden i Canada, i sørøstlige Ontario. Sentrum er ved sammenløpene av Ottawa River og Rideau River. 934 000 innbyggere inngår sammen med tvillingbyen Catino på den andre siden av Ottawa River, i provinsen Quebec. Som hovedstadsregionen National Capital Region of Canada, kjent som Ottawa-Catinó. Med 1.300.000 innbyggere, hvorav 3,4 på ontariosk side av elva. På motsatt side ligger forstaden Hull, som er den eldste og sentrale delen av Gakin-Non. Ottawa ligger 44 til 166 meter over havet. Og er en av fire byer i Canada som er offisielt tospråklig. Navnet Otava kommer av det kvinn idienske ordet adave. og viser til urbefolkningen som brukte elven Otava til å fiske, til å handle og annen aktivitet. Otava er administrasjonssenter. Størstedelen av virkesbefolkningen arbeider innen statsadministrasjonen. Det er også papir, trevare sement og elektronisk industri, som høyteknologisk industri. Det produseres rikelig med vannkraft ved Jaudier Falls, ved Rideau Falls og ved demninger ved Catinau River. Ottawa er et viktig jernbaneknutepunkt. Byen er setet for en rekke nasjonale institusjoner, som Parlamentet, Høyesterett, Riksarkivet og alle nasjonale museer inklusive Canadian Museum of Civilization og National Gallery of Canada. Til sammen gjør disse Ottawa til et populært turistmål. Byen har er katolsk erkebiskop. University of Ottawa ble grunnlagt i 1848, og Carlton University i 1942. Bybildet domineres av de nygotiske parlamentsbygningene på en høyde ved elven. De ble oppført i 1860-årene. Brant delvis ned i 1916 og gjenreist. Byen har anglikanske og romersk-katolske katedraler. Et av nasjonalt kultursenter har bl.a. konsertsal, opera og teater. Byen ble grunnlagt i 1826 av oberstløytnant John By, samtidig med anlegget av Riddaugkanalen mellom Ottawa River og Lake Ontario, og het Bytown til 1855. Byen ble valgt til hovedstad av dronning Victoria i 1857. Omkring 1890 begynte vannkraft i Otavas elvel å bli utnyttet. Siden 1990 betegnes Otava som Silicon Valley North på grunn av den høyteknologiske industrien. Otavas nåværende grenser er fra 2001, da byen ble slått sammen med ti andre kommuner. Otava er kjent for mange årlige festivaler, deriblant Winterlood. Canada Tulip Festival i mai og Canada Day. Vancouver by på Canadas vestkyst. Britisk Colombia. Nær grensen mot USA. Og innenfor Vancouver Island. 630 000 innbyggere, i storbyregionen 2,4 millioner innbyggere. Omkring 30 av befolkningen er av kinesisk herkomst. Viktig finansielt, kommersielt og kulturelt senter. Industrien er variert, og omfatter treforedling, næringsmiddelindustri, verksted- og metallvareindustri, petroleumsraffinering, trykkeri- og forlagsvirksomhet, med mer, og turisme. Navn etter den britiske sjøoffiser George Vancouver. Vancouver er en av Canadas varmeste byer i vinterhalvåret, og det faller mye nedbør. Byen har en naturlig og isfri havn, den travleste på Canadas veistyst, med størstedelen av Canadas utenrikshandel over Stillehavet. Et godt jernbane- og hovedveinett knytter byen til Østlige Canada og til Seattle i USA. Internasjonal lufthavn. Ferge til Vancouver Island. I forbindelse med, med Expo86 fikk byen et nytt banenett, med svært hurtig forbindelse mellom forstadsområdene og bysentrum. To universiteter, Simon Fraser University i University i Burnaby og of British Columbia, nær Mest kjent antropologisk museum på universitetsområdet. Dessuten finnes planetarium, Maritimt museum, kunstgalleri og flere teatre. Årlige festivaler er Push, International Performing Arts Festival i januar, Vancouver Fringe Festival og Vancouver International Film Festival i september. Byen ligger et kupert terreng, omkranset av sjøen og høye fjell. Mange parker, bl.a. den store Stanley Park, med arboret, akvarium og zoologisk hage, og Queen Elizabeth Park, anlagt i et tidligere steinbrudd, og med fin utsikt mot bykjernen. Byens Chinatown er etter San Francisco, Nord-Amerikas største. Gas Town er en restaurant, del av den gamle bysentrum fra 1880-årene. Det moderne forretningsstrøket ligger langs Bird Inlet of Fools Greek. En rekke høyhus og kontor- og finansbygninger. Høyeste bygning er Living Shangri-La. 201 meter. Forstadsområdene består av hovedsakelig av moderne villabebyggelse. Nord for Burrard Inlet ligger North Vancouver og West Vancouver, knyttet til sentrum ved broene Lyons Skate Bridge og Second Narrows Bridge. Vancouver fikk bystatus i 1886 og utviklet seg, særlig etter åpningen av Panamakanalen, til en viktig utførselshavn for korn og tømmer. Vancouver var i sitt 100. årsjubileum i 1986 sete for verdensutstillingen Expo 86, arrangør av vinter-OL i 2010.